Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no. Sportsrasett har det vært en gedigen nedtur for Ålesund i år. Vi har lyst til å høre med han Jostein hvordan supporterne har opplevd sesongen 2020. Jostein, det har vært mye oppturer i begynnelsen av 2000-tallet. Mildt sagt. Kuppfinaler. Du var med på å dra lasset til å begynne med du. Så, nei, det var en god tid fra den tiden vi var på Kråmyra her oppe og hit ned. Det var en fantastisk oppgang, og da sto supportere i forskjellige grupper sammen. Og på den tiden i 2003 så dannet vi jo Stormen. Og deretter så har det bare vært en opptur fram til 2011. Da møtte vi veldøra og stupte nedover. Så i år er jo det helt grufullt å være supporter. Ja, det har vært en blytung sesong. Helt forferdelig. Det er grufullt. Jeg kan ikke fatte og forstå hva som skjedde en gang. Jeg tror det ga opp både support og alt. Det er veldig mye. Det er et rart år på mange måter. Og det er veldig vanskelig for oss i Stormen å klare å bidra noe også, på grunn av vi får ikke lov til å være til stede. Du får ikke lov til å gjøre noe. Du får ikke med den riktige gjengen. Det blir veldig små grupper, og tilfeldigvis hvem som blir plukket ut. Så det har vært en tung sesong der, og så klart på bana, og det spillet som har vært helt grufullt. Olsen er et slager. Olsen skal gi noe med deg. Da gir deg i hvert fall noe med deg. Ja, sånn, ja, med, ja. Det har med byen, det har med området, det har med folka, det hele miljøet som er her, det er helt fantastisk. Og det kommer alltid til å være der. Fotballklubben, det blir mer sånn, hvis han Jostein har gått ned på Karl Johan med kommuneflagget og ropt Ålesund, så hadde jeg blitt buret inne. Men her har jeg på en måte en mulighet til å uttrykke den gleden jeg har over byen og folka som bor her, Sunnmøre, også denne lagånda som var. Den er der fortsatt, men det mangler noe med AFK nå. Det har skjedd noe som gjør at dette her er nesten som et AS-firma. Du kan ha kalt det Coca-Cola eller hva du vil. Det er ikke den samme samholdet, det er ikke den samme gjengen. Vi splitter opp, du har vippen der oppe, de sitter for seg selv. Stormen som er her nå, Bærmen som noen gjerne kaller det. Og da har du delt opp i forskjellige typer grupper, forskjellige typer mennesker. Oppe på Kråmyra så sto fylliken fra postgjørende pub og holdt rundt banksjefen. Det er noe helt annet. Da satt han Hågensen ved siden av meg på samme rekke, da var jo det nesten ikke folk der heller. Da. Og så da var vi alle en og samme. Her nede så har vi blitt splittet. Her er det liksom delt opp i gruppen, så det er det som gjør miljøet og ting som etter hvert har blitt forsvant på en annen måte. Hvordan opplever du interesser rundt byen? Opplever du den som nedgående? Ja, og herre Jesus min og fader, det er lite interesse av folk å gå etter, de har lite interesse. AFK gir ikke folk i byen noe som helst tilbake igjen. Det virker som AFK ikke stiller opp i byen, ikke er med på ting som er lokalt. Er det for lite synlig da? De er jo ikke synlige i det hele tatt, de er borte vekk. Og så mangler du kanskje noen få profiler. Nå liker jeg at det er han Lars Arne har kommet hit, han er jo delvis sunnmøring. Så der er noe vi liker, noen som har, sånn som han Kjetil var her, og han Nordmark. Altså personligheter, noen som liker å si fra, og går i byen og går og sier hei til folk, og sier hei til deg når jeg er på Rema 1000, stikk innom puben og hilse på supporterne, og ikke bare er der og gjør jobben og tar ut herfra. Altså, ja, så du mener at klubben mister litt av identiteten sin? Der er jo ingenting igjen, tvers igjennom. Altså, helt ærlig, jeg ser ikke for meg, ok, juniorene og tidligere storskårere her nå, og kaptein av Ålesund tidligere, og den biten, og det selv, og dem som var der før, dem er der. Men det er et eller annet med styre og stell og ledelse og måte å drive på, som har blitt business, business, business. Og de har mistet den sjela tilhørigheten. For det er jo dere supportere som er klubben. Ja, hvorfor ikke prøve å støtte oss? Hvorfor ikke bygge oss opp? På den måten, det samarbeidet som er noe sånn jeg ser det, det er forferdelig dårlig.
Og det har skjedd noe siste åra. Det var mye bedre i gamle dager. Men er det bare Ålesund feil, eller Ålesund fotballklubb sin feil, eller er det litt med deres supporter nå hjemme? Nei, vi mista en veldig viktig kar, og jeg håper det han hører på dette her nå. Han hadde en Webenstad, og han er savna seg nesten for tårer i øynene, tenker på det. Det mangler noen personligheter, noen som klarer å knytte den vanlige mannen i gata sammen med både spillere og system og hele pakken. For at det er så stor avstand mellom fotballklubben Ålesund og selve byen igjen. Jeg har tenkt å si han Herman og gjengen som har dette her i juleshowet, er vel det eneste som på en måte har en liten tilknytning som er en her, der du har følelsen at det er et samhold mellom folk og klubben, men de er jo på en måte ikke heller i klubben lenger. Kan vi si litt at den profesjonaliteten som er skjedd i klubben er gjort at det var større avstand? Ja, det var en riktig måte å si det på. Profesjonaliteten i klubben har kanskje gjort at det er blitt avstand til folket. Det er et AS-firma. Jeg har ikke noe annet. Det er vanskelig for meg. Altså, jeg kan bare tenke fra mitt ståpunkt, da, så mener jeg at det er stor... Det er noe som mangler. Mm. Det mangler at det er ingen forretninger i byen som igjen har drakt opp i vinduet. Det er ingen forretninger i byen som på en måte støtter klubben på den måten som de gjorde før. Og det var liksom en del av det å være i gata og samholde mellom, ja, for eksempel pub og forretninger som da hadde en tilknytning til klubben. Ja, for før om tiden så kom jo dere med tog. Ja, det var noe vel på slutten, så var det vel noe tog i utgangspunktet. Stort sett så gikk vi i tog fordi det var nesten umulig å komme seg ned, så du måtte gå i tog. Ja. Men altså, det er noe med forretninger i byen. Det var oppe plakater i byen, det var bannere i byen, diverse sånne ting. Nå er det ingenting. Nå kommer kampen plutselig på det, og det er en kamp. Mm. Det er ingen som vet engang. Det er ingen hvor du skal vite det annet enn dem som ihuger. Du får ikke med deg de andre vanlige som kanskje kunne tenkt seg. De har lite interesse av å reise her. Ja, for det, en av grunnene var jo at Ålesund fikk med seg hele Sunnmøre på dette her. Ja, selv om vi da var dårligere enn hva vi er nå, selv om vi spilte førstedivisjon og så klart ok på toppen av førstedivisjon, eller Obos som det heter nå, så var hele byen samla. Alle var med, og alle støtta, og alle prata om det. Det var en snakkis, jeg kjører jo taxi, og det var en snakkis som gikk hele tida. Nå så er det folk har ikke interesse lenger. Det er jo kanskje litt konkurranse med andre ting. Det skjer jo diverse ting her nå. Før så hadde ikke Ålesund noe som helst, nesten. Det var nesten ulovlig å arrangere noe. Det var ikke lov å ha utekonserter, noe sånt. Har du prøvd å gi klubben signal på dette her? Å ja, jeg bøtte og spann. Det er det? Ja, det er supporterne har kjempet mot. Og det virker som at de fleste supporterklubber for eksempel i Norge, de får både økonomisk støtte og annen støtte ifra klubben. Der er det en stor manko. Det virker som vi er en salderingspost som du bare stryker av og vekk med det. Men det som bør være sagt her, det er at Ålesund har en jobb å gjøre for å komme tettere inn på noen supportere og de som bryr seg om klubben. Ja, byen. Altså, de må sammenligne klubben her med byen. De må ta byen inn i hjertet sitt. De må ta med seg det som skjer i byen. De må få med seg, jeg forstår jo det at det er noe korona, så nå er det spesielt, men det har ikke noe med året nå å gjøre. Det har kanskje litt med profilene de henter inn. Vi mangler noen store profiler, noen som kanskje er herifra òg. Og så sitter jeg og tenker nå, hvorfor i alle dager har ikke vi et reservelag? Få inn av Enok i mål. Vi har jo gode spillere som kommer inn nå av ungdommen. Og det syns jeg er veldig bra. Så er det et par andre til. Nå har vi tapt allikevel. Hva faen vi spiller for? Nå må vi få tak i disse lokale guttene, dem som da er med i junior. Resten av dem, selv om de ikke er gode nok til dette her. Hva vi spiller for da? Nå skal vi ha det gøy. Altså, glem denne her firkanten der nå, og så går de ut på banen her, og skal de ha det litt gøy, og skal de vise at vi gjør det gøy, vi kommer herfra, vi duger. Og nå mot Molde,
fy faen, har du satt inn på en hel gjeng med lokale helter, hadde du spilt du for å si det sånn, og folk som herifra, så har det vært bare for å ta denne gjengen der oppe, de har kjempet faen brettet med til bein og armer, har vært knekt og gått av. Jeg kan nevne en som prøvde å ta et kast her nå med ei knokkorm og med bandasje fra et par år siden fra Hesse, en fantastisk fin fyr, jobbet og sliter for klubben, og folk spente ned han og reiste seg opp igjen, og altså der, at folk kjempet. Det den så du savner litt gleden og sjela. Lidenskapen og sjela da, ja. Til spilleren også, ja, så spilleren med har jo et ansvar her. Da ser vi framover mot kampen mot Molde på søndag, og håper Jostein får feil. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no.